Nå skal vi høste dronningceller, ferdig utviklet. Satte inn larver for 5 dager siden. De utvikler seg veldig, veldig raskt. 6 dager så begynner de å bli sårbare. Da tåler de enda mindre enn de gjør nå. Nå tåler de nesten ingenting, så da tåler de egentlig ingenting. Derfor så tar vi dem i dag. Her har vi hengt inn 48 larver for 5 dager siden. Nå skal vi henge inn 24 i dag, for vi har ikke behov for så mange. Men kapasiteten begynner å bli sprengt. Børste forsiktig. Har hatt... Antagelig så har de hengt nå en halvt døgn for lenge. Hadde ventet enda et halvt døgn, så hadde det vært helt igjenbygd her. Nå så det rimelig ryddig ut. Denne cellebyggeren består av 8 tavler med yngel fra 8 forskjellige kuber. Samtidig som det er ristet på ekstra bier for å få en sterk nok. Mye raskere å lage på den måten. Her har vi også, ja, ser jo litt bedre ut. Ikke så mye villbygg rundt. Nå bruker jeg normalt å kontrollere opp hver enkelt tavle av det som er igjen her, for å se etter om det er ville dronningceller på tavlebygget, men disse har stått såpass lenge nå at det er ikke noe must for meg nå, for jeg ser at her er ikke dronningceller. Så da slipper vi bare den ned. Sånn, nå skulle den være klar. Nå er det neste. Se, her har de begynt å bygge vilt og UMA rundt omkring. Men, det er ikke noe annet å gjøre enn å børste bort og henge det inn i klekkeskapet og se. I dag er det søndag. Disse ble larvet om onsdag formiddag. Så det går rimelig raskt for dem fra å bygge ut fra en larve som er under 1 mm stor til en pløste larve på 1,2 gram om, ja. Det var kanskje å ta i at han er så stor, men at han er i hvert fall stor i forhold til det som vi henger inn. Det utvikler seg veldig, veldig raskt. Men for at denne skal kunne bygge videre, så må vi fjerne trekkbier. Den kan ikke bare gi en cellelist og tro at det går bra. Det vil de ikke gjøre. Så det gjør vi etterpå. Sånn, nå så den rimelig ren ut. Det er bia her, ser jeg. Sånn, nå er den bra. Nå skal vi ha ned i bare 1 list. I stedet erstatning så bruker vi en byggevoks. Sånn. Klart for å henge ned i. Fant plassen til cellelista her, mellom 2 tavler med yngel. Sånn, dekke til. Nå skal vi fjerne trekkbiene, enkelt og greit. Bare ta vekk kuben. Fjerner den, setter den på en annen plass i bigården. Hvor du har en kube som har... Vi har kontroll på den, men den er av... forskjellige årsaker så er den ikke så sterk som den burde vært. Den har en ung dronning fra i fjor, overlevd med lite bier, og trenger da en oppforsterking. Nå flyr alle trekkbiene derfra og hjem til den. Det er ingen problem med å gjøre. Skal vi se. Nå kommer trekkbiene hjem her.